Gundersen. Svein Gundersen har skrevet musikken til Vam og Vennerøds film Bryllupsfesten. Han har også startet et eget kor som han ubeskjedent nok kaller for Gundersens blandede pikekor. Velkommen, velkommen. Ja. At de er blandet, det er jeg enig i. Vi har jo en Bobby Sock og en ex-Stelken Gundersen og en Folk er rare og en hvit neger fra Horten. Men at det er pikekor, det er ikke jeg så helt enig i da. Kan vi få en liten demonstrasjon fra den minste der borte? Ja, det er greit, det låter sikkert bedre enn det. Her kommer altså melodien fra Bryllupsfesten. Klokkene ringer for deg, jenter. Sett i gang bjelleklangen. I klokka alt for mange. Alle har ei sinke de må stå og vente på. Men alt det der er småtteri mot det som kommer å bli. For stakkars far er bankratt og livet store kvaler. På veggene i stua henger dyre originaler. Han bytter dem og kjøper et bestillingstyveri. Kopier som blir stjålet. Bryllupsfesten skal formuen overleve. Det beste er nå fester, og det meste går på skjeve. Forresten er det ingen som kan stå på egne ben. En gærning står der til og med og støvsuger en plen. Som mister alle hodene, for drinkene blir mange. En dame står og spiler på med husets haveslange. Og tanter slår ut håret sitt. Klokkene ringer for deg. Forsvinner. En onkel synes mat er nesten like godt som pinner. Og noen går i vannet for de måtte ut og ro. Fra skaugen kommer fine folk og retter begge to. Men bryllupsnetter holder ikke alltid hva de lover. Når bruden skal bli kvinne ligger brudgommen og sover. Da er det godt å vite at det ordner seg igjen. Skylda på meg når klokkene ringer på bryllupsfest.